Jeg har fått meg noe julepynt. Så er den her. Den er rart her. Vi ser hva den gjør da. Her fot. Herregud, stå stille da! Er det så vanskelig at du er ikke noe tre? Sånn ja. Stå stille. Ja, men nå er det ikke synlig på kameraet. Herregud, det er så vanskelig å være nordmann. Nei, du da, stå stille. Det er jul. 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 Og jul. Jul er jul. Det er jul. Og når det er jul, så, da er det jul liksom, da kan det ikke noe utvei. Da må du, det er jul. Så. Jeg klipp meg forresten. Nå ser jeg ble fin. Nå ser jeg. Så jeg blir jævlig fin. Jeg har ikke vokst sånn, så nå ser det ut som en... Stopp! Det her er CD-holderen min. Her har du CD fra Eminem. Jeg hører så mye på Eminem før. Jeg er nå, men jeg... Så har vi Eminem. Og så har vi Eminem. Så har vi Eminem. Så har vi... Nei, ikke Eminem. Det her var Linkin Park. Så har vi Linkin Park. Ok, det var Linkin Park. Jeg hører ikke på de stedene også. Det er gammel steder. Men det er skikkelig kul steder. Anbefales. I dag skulle egentlig hestemannen komme ut. Det var den ikke. Nei, jeg hater meg nesten du har hjertet. Å herregud, så er jeg som Alf Hitler. Neida, jeg er jo ikke det. Hestemannen skulle egentlig ha kommet ut da. Men det gjorde den ikke. Som vanlig. Typisk meg. Jeg fant ut at det tidligere jeg sa at hestemannen skulle komme. Jeg sa at det skulle komme ut i juni en gang. Da hadde jeg ikke skrivet ferdig manuset. Så det er, ja, det er det. Herregud, så Peppa ble! Han sprang. Herregud, så Peppa ble! Så dere det? Jeg er kjappo. Hvorfor er det kjappo, bro mitt? Det lukta det så opp her. Så husker jeg god jul. God jul. Ja, også. Herregud. Jeg glemte nesten. Dere hadde tidligere titelen. Og der står det at jeg skal lage en ny pissprekk. Og det skal jeg. Siste pissprekk. Jeg kunne egentlig laget sånn 500 episoder med pisspreik mens jeg laget Hestemann. Men jeg stoppet å lage det. Jeg trodde jeg skulle være ferdig tidligere. Så glemte jeg rett og slett hele greia og sa litt heller liksom. Nei, jeg slutter ikke likevel. Jeg trodde det er egentlig ikke så dramatisk altså. Det er ikke slutten på pisspreik, men det er slutten på pisspreik. Ja, det er ikke så dramatisk. Ikke bli lei dere.
ikke veileide dere. Det gjort. Det gjort. Så neste uke så kommer det ny pisspreik, så skriv kommentarer i beskrivelsen. Helst noe julete. Skriv noe julete. Eller kanskje skriv normale ting. Skriv normale ting. Spørsmål og julete ting. Og så skal vi se når Hesman kommer ut. Jeg har ikke lyst til å gi den eksempel til at hun kommer ut. Fordi jeg kommer sikkert og bare, nei, det kommer ikke ut nå. Eller så lager jeg sånn 5 minutters vlogg, hvor jeg forklarer hvorfor den ikke kommer ut. Og grunnen er at jeg er sånn, jeg må regne ut, og jeg må liksom ta sånn 1500 bilder. Men tusen takk for 700. Nå har jeg snart 1000 stykker. 1000 abonnenter, det er mye folk. Det er mye folk. Det er mye folk. Det er mer enn Jesus hadde bare 12 følgere. Jeg har snart 1000. Jeg er bedre enn Jesus. Det er en jul. Jesus er jul. Det er jul. Jesus er bursdag. Det er ikke spesielt jeg er jul, altså. Så jeg feirer jul for at nissen kommer. Men hvis dere ønsker å ha litt testemann, nytt testemann i dere liv, så har jeg funnet noe som har kopiert testemann. Altså, de har først laget en trailer, der det står at de var inspirert av Murdoch, da. Og så, så laget de testemann på 2-1. Hvor det hadde stod ingenting om at det som var inspirert av meg, da. Så var det noen som hadde kommentert, dere kopierer Murdoch, eller et eller annet. Og så sa han, hvem er Murdoch? Så jeg skal ha linken til de videoene i beskrivelsen. Kos dere med det. Og så, jo. Og så er det en venn av meg som har en YouTube-kanal som heter Ekte Menn. Og da, vi skal egentlig lage sånn julekalender, så er det sånn nissene på loven-ish-parodi. Men det ble ikke noe av. Fordi vi ikke hadde noe manus. Så til stedet så lagde han et par videoer om hvorfor man trenger manus. Og de, de videoene er også i beskrivelsen. Også kanalen, ja. Det er i beskrivelsen, de videoene. Også subscriber til han, for han er kjempeflink. Og ja, også fikk jeg shoutout av en fyr for lenge siden. Jeg vet hvorfor jeg jo ikke har sagt det før. Han heter Sjoko. Lager veldig bra norske gaming-videoer. Og sjekk ut han også. Men ja, god jul. Det tror jeg var alt, egentlig. Tror jeg. Så ikke så bare film, men jeg er noe greier på nytt. Men jeg tror det var alt. Ok, greit. Flott og shotvis. Ta det bra. God jul. God jul. Det er jul.